ble jo spurt om å produsere en musikkvideo for Aurora midt under denne koronatiden. Et veldig kult og interessant konsept der hun inne i et kamskjell med en lang performance midt i en type teatersal. Og da tenker jo vi selvfølgelig med en gang dødsfett. Dette har vi skikkelig lyst til å være med på. Og så det jo tanke nummer 2 som slår oss. Hvordan i huleste skal vi finne et 2 meter stort kamskjell på en uke? Og etter å lete oppriktig land og strand gjennom hele Norge, og litt i Danmark, England, og hva de kan å sende til. Det befinner seg i Ytre Arna, en halvtime fra Bergen. Og jeg husker fortsatt denne telefonen jeg fikk når det der kamskjellet var i orden, og alle stresshormonene gikk til endorfiner. Det gjorde godt. Så da var det bare en ting å gjøre. Dra ut til Ytre Arna og hente dette fantastiske kamskjellet. Rigge det opp på Lille Ole Bull scene. Vi hadde med oss en del dyktige folk, og så brukte vi egentlig hele dagen på en lang kameraføring fra skjellet og helt ut i rommet. Så det var veldig gøy å kunne legge så masse energi på noe så enkelt, egentlig. Det få produksjoner, det så lite tanker om skulle man gjort noe annerledes som dette her. For jeg føler at i forhold til konseptet var så enkelt, så var det så mye som var så dypt gjennomarbeidet gjennom hele prosessen. Det jo kult at en så stor artist som Aurora velger å jobbe med oss. Og det jo enda gøyere når vi får de resultatene vi har fått til. Både at vi så glad i det ferdige produktet selv, men det betyr ikke så mye. Det som betyr noe den enorme oppmerksomheten videoen har fått egentlig over hele verden. Så det rett og slett dritgøy. Hello again. Dette jo en av de fineste videoene vi har laget. Hello, day 1 out of 1 of filming. Det å jobbe med artister sånn som Aurora jo utrolig gøy, for hun har så mye kreativ input selv og veldig mange sære referanser. Og vi jobber videre med å på en måte finskjemme og destillere dette til en video som virkelig kan bli noe kult og vakkert i dag. Det vi gjør da å på en måte prøve å dykke inn i de referansene, prøve å tenke hvordan kan vi lage et univers og et konsept basert på dette. Så det den ene tingen. Den andre tingen man også gjør at å finne ting å være inspirert av noe av det viktigste man gjør. Vi vet jo at kreativitet, det jo bare å ta ideer som finnes fra før, omforme dem til å bli noe som nytt igjen. Og da forteller det seg selv at hvis du bruker masse tid på å finne masse referanser, så vil du bygge en video basert på et mye større grunnlag enn hvis du ikke gjorde den grundige prosessen. Og det å kaste ulike ideer frem og tilbake på den måten, og til slutt lande på et sted som vi virkelig har tro på, det utrolig gøy. Vi hadde også et veldig fokus på at når folk ser en video, så husker de som ofte bare én ting. Da må du tenke, hvordan kan dette bli ett enkelt, tydelig konsept? Og det tror jeg vi faktisk klarte veldig godt i denne videoen. Med det blå og det gule lyset, det rutet i gulvet, maskene og danserne, og hun som stikker ut fra denne svart-hvitt verden. Har du lært noe av det prosjektet? Lært å ta 8 timer og klistre gulv. Man møter jo selvfølgelig masse utfordringer når man skal i gang med et så stort og ambisiøst prosjekt. En av de store utfordringene denne gangen var jo dette gigantiske Alice in Wonderland-gulvet. Men vi tenkte dette her har potensialet til å være en av de faktorene som faktisk bare definerer looken på denne videoen, for det var såpass ikonisk. Så vi prøvde oss da på å gjenskape dette gulvet. Jeg tror vi begynte på prosjektet klokken 12 natt til innspilling. Den fikk både Christer og Olve bryne seg på en god del, men de gode problemløsere. And we made this floor from scratch. Some people were up until very late yesterday because they had to glue it to the floor. They are good people that are not afraid of working a bit extra hard. Og det jo klart at når du ser hvordan det blir til slutt, så det jo verdt det.